Ja, president, jeg har både lest innstillingen og fulgt debatten med stor interesse. Når det gjelder den interne debatten mellom komiteens medlemmer om komiteens arbeidsform, så har jeg ikke tenkt å kommentere det. Men generelt, uten å kommentere denne saken spesielt, så mener jeg at dette er en viktig debatt. Det er viktig å ha en både opplyst og nyansert debatt om regjeringens arbeidsform og overgangen fra en regjering til en annen. Når det gjelder det sentrale spørsmålet her, nemlig hva kan, skråstrek bør, en regjering kunne gjøre i overgangen mellom en avgående og en pågående regjering, så er det nedfelt i retningslinjene fra statsministerens kontor om statsråd. Og der står det, citat, «Mye kan tale for at regjeringens slik situasjon bør utvise varsomhet med å fatte endelige beslutninger i viktige kontroversielle saker». Citat, slutt. President, jeg oppfatter det ikke som min oppgave å ta stilling til det skjønnet som er utført av en avgående regjering eller avgående statsråd, eller å ha synspunkter på den kritikken som er fremført i Stortingets kontroll- og konstitusjonskomité. Jeg kan selvsagt, president, bekrefte innholdet i det brevet som ble sendt fra mitt departement, som også i første omgang burde vært sendt fra meg. Der er det ikke fremført noe kritikk, men det var heller ikke vår oppgave å gjøre. Vår oppgave det var å få frem de faktiske forhold, så langt det lot seg gjøre. Og så er det jo opp til Stortinget og Stortingets kontroll- og konstitusjonskomité å foreta en vurdering. Men jeg oppfatter ikke som min oppgave som etterfølgende statsråd å ha synspunkter på den kritikken som er medført. Det er, vil jeg også understreke, jeg hverken kan eller skal ha innsikt i de interne saksbehandling i den forrige regjering. Det er også grunnen til at det ikke er mulig for meg å gå inn i den saken utover de faktiske forhold som vi har meddelt Stortinget ved Stortingets kontroll- og konstitusjonskomité. Så når det gjelder den retningslinjen som gjelder for statsråd, så har ikke vi noen planer om å endre på den. Min vurdering det er at den er en god retningslinje som da enhver regjering og statsråd må vurdere og forholde seg til. Presidenten er veldig glad for at statsråd Sanner så klart gir uttrykk for at brev fra departement til stortingskomité skal undertegnes av statsråden. Ikke engang statssekretæren skal undertegne brev.